Nitrocharge 1.0 er Adidas splitter nye skosilo som utgjør Adidas fjerde silo i tillegg til Predator Little Sons, F50 Adizero og Adipure 11 Pro. Denne skoen markerer et nytt skifte i fotballskomarkedet og kommer nå i en kategori som Adidas har valgt å kalle for Energy eller Energi på norsk. Skoen er designet for at man skal få mer energi i de 90 minuttene fotballkamp normalt sett varer. Adidas sier at dette ikke er noe hybrid av nåværende kategorier som Control, Speed eller Power, men snarere noe helt nytt, nemlig Energy, som de selv har valgt å kalle kategorien. Så hva byr denne skoen på? Er det bare gimmicker, eller har Adidas funnet opp kruttet på nytt? Det finner vi ut i dag når jeg gjør en anmeldelse av Adidas Nitrocharge 1.0. Velkommen! Sammen med fotballstatistikkleverandøren Opta så har Adidas brukt 2 år på å kartlegge og identifisere en ny type fotballspiller. Sammen så har de kommet fram til en matematisk algoritme som ser slik ut, noe som for de aller fleste av oss er litt for avansert. Men kort fortalt så er denne linjen til for å beskrive det som Adidas kaller for The Engine, eller motoren på norsk. The Engine-spilleren blir av Adidas beskrevet som en boks-til-boks-spiller med meget god utholdenhet. Og selvfølgelig så skal Nitrocharge være det naturlige valget. Til syvende og sist så er Nitrocharge skoen som skal sørge for at du til enhver tid er oppladet. Nitrocharge kommer med flere nye teknologier, men noe som ikke er nytt er selve overdelen på skoen. Overdelen kommer nemlig i et materiale som Adidas kaller for Hybrid Touch, og er det nøyaktig samme materiale som vi ser på Predator Little Sons. Hybrid Touch kombinerer det beste fra syntetiske og skinnmaterialer, og selv om det ikke er en ren skinnoverdel, så gjør det skoen lettere uten at det går utover komforten i skoen. Noe som derimot er nytt på Nitrocharge er en teknologi som Adidas kaller for Energy Sling. Energy Sling-teknologien finner man helt fremme i forfoten her og er formet som et belte. Hensikten med dette beltet er å gi deg større stabilitet og også god lateral støtte når du foretar retningsforandringer på banen. Til syvende og sist så skal Energy Sling sørge for at du mister minst mulig energi når du spiller fotball. Det er enda litt uvisst hvilke Adidas-spillere som skal benytte nye Nitrocharge, men ifølge betatesting og teasere fra Adidas, så er spillere som Dani Alves, Javier Martinez, Aaron Ramsey og Ezekiel Lavezzi aktuelle spillere til å røpe rundt i den nye siloen til Adidas. Spillere som for øvrig passer godt til definisjonen av The Engine. Skoene er også utstyrt med 3D Protection Pads. Dette kan de oversette til beskyttelsesputer, og de finner man helt fremme i forfoten på skoen, også bak i ankelområdet. Hensikten med disse putene er å gi deg mer beskyttelse på de mest skadeutsatte områdene. Meningen er rett og slett at du skal være mer beskyttet i en hel fotballkamp. Protection Mesh Layer er også en nyhet på Nitrocharge. Dette er et fleksibelt og pustende mesh-materiale som går rundt høyre og venstre side av skoen. Meningen med dette Mesh Layer er å gi deg god ventilasjon og beskyttelse i 90 minutter, som Adidas selv har valgt å kalle det. Den største nyheten på ytterskjolden av Nitrocharge er en teknologi som har fått navnet Energy Pulse, og som sammen med Energy Sling, som man finner i overdelen, utgjør det mest essensielle med Nitrocharge-konseptet. Disse to teknologiene kan man si jobber sammen ved at energien økes, som igjen tilbakeføres til spilleren, og på den måten så kan det yte mer på banen. Dette konseptet har hentet inspirasjon fra geometriens verden, så det er det letteste for oss fotballspillere å skjønne på hva det tekniske konseptet bak det hele er. Energy Pulse ligger som elastiske bånd under knottene og ytterskjolden, og sørger for å gi deg mer energi, både i frasparket til spurter, løp og hopp.
Som alle de tre andre Adidas-silene kommer Nitrocharge også i Sprint Frame såle med Traction 2.0-knotter. Dette sørger for at du får en lav vekt på skoen, og i tillegg sørger knoppene for at du får et godt grep som optimaliserer farten din på banen. Skoene er selvfølgelig også MyCoach-kompatible, slik at du kan tracke all din statistikk som har med farten din å gjøre på banen. Nye Nitrocharge 1.0 vil bli tilgjengelig med tre typer knotter, og det ene er i FG til gress, SG til våte gressbaner og AG til kunstgress. I tillegg kommer det takedown-modeller som har fått navnet 2.0 og 3.0 til både junior og senior i de aller fleste knottetyper. Vekten på Nitrocharge 1.0 er oppgitt til å være 240 gram, men det er litt vanskelig å plassere skoens vekt i forhold til at dette er den første i sin kategori. Uansett så er ikke 240 gram mye til en fotballsko å være i 2013. Etter at Predator Little Sons ble lansert, føler jeg at skoen har gått fra å være en powersko og til å bli en mer kontrollsko. Så selv om Adidas mener at Nitrocharge 1.0 er en helt ny kategori innenfor energy, så mener jeg at skoen trekker store paralleller til å være en powersko. På den måten så fyller skoen noe av tomrommet etter at Predator gikk fra å være en power til en mer kontrollsko, i mine øyne vel å merke. Nitrocharge får sin offisielle lansering, kan man si, lørdag 18. mai, og blir brukt da i de største ligaene i Europa og for øvrig resten av verden. I tillegg skal skoen også selvfølgelig brukes i Champions League-finalen mellom Borussia Dortmund og selveste Bayern München. Personlig synes jeg skoen virker veldig spennende, og testingen fra de profesjonelle som har testet skoen har vært utelukkende positive. Så gjenstår å se da om Nitrocharge 1.0 blir en suksess. Hva sitter du der hjemme og tenker om skoen? Er dette noe du kunne testet? Og hva synes du det hele tatt om den nye kategorien Energy som Adidas har lansert? Uansett hva du har på hjertet om dette temaet, og selvfølgelig hovedsakelig Nitrocharge-skoen, sørg for å skrive ned de ordene og tankene du har i kommentarfeltet under her. Det var det jeg hadde for i dag i testingen av Adidas Nitrocharge 1.0. Men vi ses snart igjen til en ny episode av Torshov Sport Web TV. Hei så lenge!